Hallo igjen, og velkommen tilbake igjen til Trilltonspillet på The Realm of Arcania. Hva gjorde vi sist? Jo, var jo hagen for det meste målt på med. Jeg fant jo mer trær etter hvert, jeg pyntet litt mer på hagen, den er ferdige, brygget er lagt og alt det der. Men jeg kan ta en titt på det og litt etterpå. Som du kan se, så står jeg jo nå nede i kjelleren med lavaen. Jeg har ikke så mye mer lava igjen, men jeg beholdt jo en liten klatt. Hvorfor jeg vil beholde lava, vet jeg ikke helt ennå, men jeg synes bare det hører til en kjeller. Denne kjelleren tenkte jeg vi skulle ha fullt av maskiner fra Slimefun. For en annen plass må vi ha det. Jeg må ha mer lager. Og her nede er det mulighet til å lage flere dører og flere veier, så vi kan ha en bibliotek og egentlig masse forskjellig. I dag tenkte jeg vi skal utforske litt mer av verden. Jeg har sett det jeg tror er en kant av en ørken. I ørkener er de mest beste plassene for å finne byer, eller villages, og templer. Så kanskje vi kan gå litt skattejakt og finne litt mer ressurser i byer og sånn. Eventuelt kanskje poteter og gullrøtter er greit å ha. Kanskje noe gull og diamanter og sånn også. Det fokuserer vi først på. Så får vi se om vi bruker litt mer tid etterpå på å lage noe mer slime for maskiner og sette i gang med det. En annen ting, jeg kan forsegle portalrommet. Ja, beklager, pikzombi og alt det greiene der, men hvis jeg har døren åpen, så betyr det at jeg vil ha besøk, og hvis jeg har døren igjen, så vil det jo bety at jeg får ikke komme opp. Rett og slett. Her oppe er det noen kister. Jeg har kjørt mer ellers her oppe, utenom hagen nå, det kan vi se om morgenen også. En annen ting, jeg har blitt litt bekymret for å legge meg, for når jeg har spilt offline, så har jeg hoppet i senga, og så har det kommet Marit frem. En demon, faktisk. Og jeg er litt bekymret for hvis det skjer igjen. Det var ikke hyggelig. Men kommer han, så kommer han, og det er veldig kult vi får det med på opptak også, i så fall. Jeg liker at den går opp med det. Ja, jeg tar med det. Vi satser på at det blir en rolig natt. Og det ble det. Hva er det hagen min da? Ja, det vokser jo der så vanlig. Jeg har ikke gjort mer med mine. Der er noen zombies som kommer ned. Og han kommer helt sikkert til å finne meg også. Ja. Ja, men. Ikke så farlig at du er egentlig halvdød når du kom. Jeg hørte ikke lett. Drit det. Se her. Hagen har fått et par tre til. Der har du appelsin. Og au! Du kan ikke sånn på meg, du ser meg. Jeg er midt i kjøkene mine. Flott. Du! Sånn. Ja, som du kan se så har jeg pumpkin og mammelon. Det fant jeg faktisk frø i gras. Der er brygget oppe og går, så har jeg kister der klart sånn at vi kan hive opp i fisk. Jeg har fisket et par fisker, en pufferfisk og noen vanlige fisk. Så har vi her, det heter Apple Oak. Det er minst vanlig Apple Oak, så hva er forskjellen, vet jeg ikke helt utenom i maten da, men de ser vel nok mer vanlige røde ut i vanlige eplene. Kult uansett. Så det, ja, jeg er fornøyd. Jeg mangler nok potet og gulrøtter som sagt. Kanskje tre eller to til, jeg vet ikke. Før vi drar så er det jo, korrekt du, før vi drar så er det jo, jeg liker ikke deg. Før vi, jeg ser det igjen nå. Før vi går, så skal jeg tømme litt lommene mine. Da vrimmer de her, nå ser jeg helst ikke den jeg fikk bak her. Ja, nå ser jeg på meg. Skummelt. Jeg ser ikke borte i hvert fall, for jeg gidder ikke å krangle med de nå. Bare snur ryggen til, det er det beste. Da er vi på vei mot det jeg tror det var denne veien jeg så. Jeg så noe sånn tegn til ørken. Det var ikke helt feil. Ja, Minecraft er jo sabla svært, for å si det mildt. Det er 6 ganger større enn jordens overflade, minst bretta ut. Det er mye plass. Og egentlig er Minecraft så å si uendeligt. Jeg tror det har gått feil vei, så det blir min første overnatting ute, eller det blir uansett, men jeg må jo overnatte ute, men jeg har nok gått feil vei, jeg tror nok det er vestøve det var, og ikke østøve.
Sol står opp i øst, og solen går ned i vest. Og der ser jeg ørkenen. Hvis ikke en strand, da. Så det er ganske creepy på serveren også, hvis du ser her. Ser du den andre liste opp på toppen? Mitt navn. Og du tar ikke feil, det er Herobrine. Herobrine er en plugin som er på serveren. Herobrine vil forfølge deg, han vil stalke deg. Han vil creepe deg ut, han vil sende deg meldinger, han legger skilt opp, han vil... Han kan ta deg, rett og slett. Ganske, ganske creepy. Vet aldri når han dukker opp, eller hvor han er. Og han viser i hvert fall ikke på noen kart. Ja, det jobber med en creeper og går rundt også, for det går masse rare lyder, og du vet jo egentlig ikke hvem og hva det er, men nå går solen for ned. Jeg må finne meg ly for natten. Kanskje jeg skulle lagt meg et bål her nede her. Jeg har flint av steam med meg. Jeg har ikke flint, men jeg har i hvert fall... Jeg har i hvert fall... steel, så jeg kan se om jeg finner noen gravel her som lager et bål. Ikke aktuelt. Ikke aktuelt. Nå kommer det et monster mot meg også. Oi. Jeg har blitt litt for lenge utgiver her. Nei. Nei. Ok, jeg får bare gjøre det enklest mulig. Grav meg gjør det ikke gråtte inn i en plass. Kjedeligt. Ja, da har jeg et fantastisk tilholdssted, vet du. Dette er sånn noob-ting, men egentlig bare for å overleve så. Det beste er bare å grave seg i det hålet inn eller rett ned, og så bare vente ut natten, egentlig. Koselig til å høre på han, eller en, og den kaklingen der. Men kom ut, så skal ikke du høre han kakler noe mer, bare så du ikke sier det. Og du, din dager er over etterpå. Bare vent. Morgen nesten nå, når det første så skal bo og du, ikke sant? En mindre kakling, og nå dek snart. Det er morgen, jeg skal med noe høy. Tøne, takk skal du ha. Og gå vekk. Takk, gå vekk. Nei, jeg kan ikke... Au. Takk, strings jeg har. Du skal dø. Jeg hadde rett. Dette er for ørken, og der ser jeg noe som ser lovende ut. Er det en by? Nei, hva er dette her? Tempel. Spennende. Skal vi finne veien inn? Er det åpning, kanskje? Det var en åpning som er for lenge siden. Blås ned av sand. Ja, det er kult. Jeg tror denne på noen lyser, så vet man at man har vært her. Sånn. Nå skal jeg ikke hoppe rett ned i hålet her. Jeg vet godt hva jeg skal gjøre. Jeg lager det her på siden. Det kunne gått fatalt. Hvis jeg hadde havnet meg på den pressure-platen, så hadde jeg ikke hatt noen ting nede og der å gjøre. Ja, jeg lagde mye vei på den her. Herlig. Kan jeg bruke dynamitten til noe? Muligt. Åh, skummelt. Jeg hører lava også. Enda skummelere med det. Bare ikke et nytt gulv her. Ok, da må vi bare litt mat. Du har... Yes! Saddle! Herligt! Boom, jeg kan ta det. Se her. Yes! Diamonds! Og du har ingenting ekkelt, og du er ferdig. Helt greit, diamonds og saddle da, det tar jeg. Da går vi bare, vi må gå opp igjen, ikke her lenger er nødvendigt. Da er det å se etter en village eller et eller annet. Det må jo være noe utgjørende her. Kaktus kan jeg også ta med meg. De er for kule. Fancy. Takk.
Ja. Tar dere med? Har jeg noen sand, smooth sandstone, chisel sandstone, sand, sandstone. Nei, jeg trenger ikke sand akkurat ennå. Ouch! Her er det veldig flatt, så det kan være en god plass for en village å spåne. Nei. Gå vekk. Der er det palmer, og der er det palmer, der er det for vann, en oase kanskje, et eller annet slag. Det, nei, jeg trodde kanskje det var en by, jeg. Yo, jeg har funnet naboer, yay! Ja, der er byen. Der er noe lys på, så jeg kan ha kommet til en tomme by. Eller det vil si en by som er betømt for... Fortømt for det han egentlig måtte ha oppi da. Får ikke håpe det. Se, trener er ganske kul. Er det kokosnøtt? Kan jeg... Det er kokosnøtt, kult. Jeg skal ha disse her også. Yeah, gi meg et par av de i hvert fall. Sikkert brukes noe, men... jeg er jo her for oss og... Hallo, god dagen. Du bytte 36 rotten flesh fra Emerald. Det er ikke så veldig dumt egentlig, i og med at dette er lett å få tag i. Tipper du er glad for å bli kvitt noen zombier? Dyp ned i øynene, så kjøper ned i det i hvert fall. Tomt hus. Tomt. Her er blacksmith. Ja, vi ser det. Upp, det var ting. Her er hjemme, takk. Diamanter! Nå har jeg litt diamanter å kose meg med. Det er ikke galt det. Takk. Så det har ikke vært folk her. Bare kanskje satt opp lys, og så har de kanskje glemt å... Kult med kokosnøtt her. Glemt å... Ja, rett og slett ta ting, va. Er det noe mer vi kan... fiske ut her? Sugar canes... Er det kanskje sånn buks her? Nei, ikke her. Ja, det ser så ganske tomme ut. Det har jeg sett. Jeg kan se det tårnet her, om det er noe. Ingenting der. Tomt. Og tomt. Ja, god utsikt. Se her. Kult. Ja, nei, det er jo egentlig bare til å forsyne meg med gullrøtter og det som er der borte der. Kan vi se? Wheat har jeg. Par poteter, takk. Det holder helt sikkert. 9 stykker planta. Et par tilbake igjen. Alt er greit å gjøre sånt. Jeg synes det er mye bedre å plante tilbake igjen. Tross alt, de kommer jo her på en måte og tar ifra det, og det er jo ikke det som er meningen. Pluss kommer det andre her også, så vil sikkert de også ha noe av maten de har. Gullrøtter var det jeg skulle ha, ja. Det var på her. Sånn, jeg sikkert planter noen av dere tilbake igjen også. Jep. Da tror jeg vi har det. Jeg tror ikke jeg trenger å gå tilbake inn i den byen med det første, egentlig. Ja, får se. Jeg synes den traden er ganske god, men... trenger den egentlig ikke foreløpig. Sånn, kanskje du kan du gå ned her. Hvis det bor noe der. Ja vel, det var greit. Da skal jeg... tror jeg tar turen hjem igjen. Nå er det litt. Nå som er her. Der er det savanne. Savanne betyr for meg hest. Nå har jeg sadel, så nå... kan jeg finne meg. Jep. Jeg trenger string. Finn meg en hest. Det å finne meg en hest, ja, det må jeg først... se der. Hehe,
Finne, sier jeg, men det er hester her. Eller en hvite hest. Nei, jeg synes den flekket, det var fin da. Ja vel. Nei, jeg håper han, nå er jeg så søt også. Jeg håper han er raske da. Du vet jo aldri om disse her dyr også. Ja, man, hesten. Ja, man, fulle blakken. Å, jeg gjør ikke så fort. Nei, jeg gjør ikke det. Så det er ikke raskt, så tar jeg bare den andre hesten. Prøver den også. Ja, man. Denne beholder jeg. Den var greia fine. Den var ikke for raske, men den hoppte greia bra. Ja, det holder for meg. Yes! Ja, hest! Yes, yes, yes! Hjem, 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 hjem. Kom oss hjem før det går ting gale. Jeg sa det ikke at vi søver. Jeg tror jeg tar med noe vold med meg, så har jeg fått nok av... Får jeg nok av det også? Den skogen ser kjent ut. Utrolig hvor bra denne pløggen her er når du kom hesten i skogen. Bare sånn tre borte vekk. Takk skal du ha. Den veien tror jeg er rett. Ikke sikker, men jeg synes jeg har sånne tre rundt der jeg bor. Sånne. Yes, hjem, kjære hjem. Yes, da har jeg hest. Da har jeg hest, da har jeg hest. Fantastisk. Jeg har fått den inn i foran med skyer nå her, så jeg må ha den og gå rundt her først. Flotte hest. Jep, nei, du skal ikke være her du i hvert fall. Nei, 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 jeg finner en vei. Vi kan få deg inn der borti. Om vi skal lage en stall til deg her, kanskje heller bare. Ja, det går vel også an. Ja. Kanskje. Det har vært en veldig god dag, og nå skal jeg endelig sove i fred, håper jeg. Yes! Ny dag. Fiksa innhegning til hesten, tenker jeg. Ja, jeg lovte dere jo i første episode, var det vel, og så viste dere kart av serveren. Her har du kart av serveren, det er ganske stort. Når du... utforske verden, så dukker det opp etter hvert. Du kan se her, har jeg folk faktisk vært. Det er ikke jeg så godt her. Det går ganske langt. Det kan vise seg ganske mye kult. I tillegg, så den betyr spawn. Du kan bare zoome inn. Og du kan dra mus til høyre her. Og velge enten du vil vise grotter. Eller for eksempel overfladen i 3D. Dette er bare kjempekult. Se på dette her. Kan du gå og kikke inn i detaljer og se. Så du ser, serveren min har egentlig ganske mye byggelse. Har mye spennende. Akkurat der er det ikke noe mer kommet til å gå med det første. Kan være på en oppdagelsesferd eller noe sånt. Det får vi se fremover. Du har også selvfølgelig The Nether og The End. Ja, det var i hvert fall kartet jeg vil vise dere. Det viser også, nå er det natt, og det viser at det faktisk er fullmåne. Og hvis det hadde vært regn, så hadde det vært sky med regn her og greier også. Det er ganske... ja, det viser egentlig det du trenger å se. Ja, det var det for denne episoden. Jeg tror vi avslutter her. Man har jo hatt det ganske kjekt. Jeg har jo funnet til og med en hest. Så nå står fint og godt i stallen sammen med de andre dyrene. Og jeg er fornøyd med det jeg fant i tempelet. Og jeg er fornøyd med det jeg fant i byen også. Så det ble med kom oss. Vi fikk jo ikke lagt noen maskiner denne gangen, så det må vi gjøre i neste episode. Så vi snakkes da. Ha det godt.